Ok. Ja, da snakker jeg litt mer om det som Thomas begynte på, nemlig å bruke ungdommer til å undervise kidsa våre. Vil den her gå, tror jeg? Barna og ungdommene, de lærer seg jo så lett som ingenting, i hvert fall mange av de. Disse datagreiene vi prøver å pushe på de, sånn som mange har kommentert her. Lærerne derimot har mer enn nok å holde på med. Det er ikke, vi kan ikke forvente av dem at de skal ha kompetansen til å undervise i koding. Og vi er ikke så veldig mange, og vi har jo jobb om dagen og unger om kvelden, så det er vel vanskelig for oss å gå inn og fylle det tomrommet der. Men flinke ungdommer, de klarer jo skolen så lett som ingenting. Fort ferdig med leksene og har masse tid, og noen av dem syns at dette er interessant. Og vi bør bruke dem som instruktører. Universitetene gjør jo det rutinemessig. De som er høyere opp, de veileder de som er lenger ned. Og jeg syns at det uten videre bare kan føres videre ned i skolen. Hele veien ned til barneskolen, i hvert fall. Og i dag skal jeg snakke litt om det nederste trinnet her. Og argumentere for at på barneskolen så trenger vi ikke læreren engang til å undervise, til å introdusere dem til programmering. Så det går helt fint. Det har jeg prøvd i flere omganger, at barna på SFO, altså aktivitetsskolen i Oslo, de får en enkel introduksjon til programmering. Og ikke et hovedbudskap er at de kan gjøre det mer hjemme hvis de liker det. Og her er hvordan. Ungdomsskoleelever er instruktører og har klasserommet for seg selv, alene, men en voksen veileder, i vårt tilfelle meg da, veileder dem, og så får de litt grann lønn for det. Eller noen gjør det som del av valgfag. Så for de små så blir jo da det med programmering avmystifisert. Så mye informatikk lærer de i hvert fall. Og de kan gjøre mer, de som har lyst. Og kanskje blir de da også mer interessert i å velge informatikk senere. Og så får de disse ungdommene som rollemodeller, som er mye nærmere til dem enn en eller annen forelder som dukker opp. Det blir en helt ny setting når det kommer ungdomsskoleelever inn og skal være lærere. Det blir annerledes, veldig markant. Og for disse flinke ungdomsskoleelevene, så opplever jo de at de får bli verdsatt. De får lønnet arbeid på skolen. Og de kan være kanskje litt grann forbilder for medelevene sine. At han var så flink i matte, og nå får han faktisk lønn. Og så vil jo veilederen være en rollemodell for ungdommene. Og det skal mye til at det blir gærent. Det kan være ganske bra. Og kanskje kan de etablere nettverk seg imellom disse flinke elevene. Og de er jo ofte litt alene. Sånn så det ut i 2010, når vi kjørte det for første gang. Da var det jo veldig usikkert hvordan det ville komme til å gå, men da hadde jo jeg i et par holdt på med å promotere Scratch på utstillinger og sånn et par år. Og hadde jo hatt med meg unger, og det hadde jo gått helt fint det. Så da tenkte jeg, da lar vi dem få klasserommet, og så ser vi hva som skjer. Og det gikk helt fint, altså. Stille, ungene holder på med Scratch. Så det er veldig enkelt opplegg. Så vi har kjørt en time i uka, fem uker. Ingen voksne i klasserommet. Altså, jeg pleier å snike meg inn et par av gangene for å ta litt bilder og høre litt på stemningen og sånn. Men jeg er ingen aktør i klasserommet. Vi blir enige om et undervisningsopplegg, og først så lagde vi litt ting selv, men jeg tror kanskje det er greit å kjøre kodeklubboppgaver. Men det er ikke det eneste. Man kan også bare slippe kreativiteten løs, gi dem noen klosser og la dem bygge ting. Og så prøver jeg å få et annet innslag inn i hver time, bare for å ha litt mer impulser. SketchUp 3D, instruktørene, hvis de lager noen ting, viser det. De bør vise dem tekstbasert programmering, sånn at de også får avmystifisert det. Og kanskje veilederen kan komme én gang, da, litt ut i kurset, og fortelle om jobben sin eller noe sånt. Så lærer de å installere Scratch hjemme, og få med et informasjonsark til foreldrene. Sånn her ser det ut, da. Dette er fra i fjor. Og i morgen starter vi første semester i 2014 på Årvoll skole. Så veilederen må være den som tar initiativ. Og sammen med ungdomsskolen rekrutterer instruktørene. Det er det som krukset her, er å finne disse ungdommene. Det er vanskelig. Der befinner vi oss langt utenfor hva noen pleier å gjøre noe sted. Man driver ikke og jakter på flinke skoleelever
for å tilby dem en jobb. Man bare gjør ikke det. Og det er jo, når jeg sier det sånn, så hører vi at det er ikke sikkert at det er riktig at det skal være sånn. Men det krever litt sånn forklaring, ikke sant? Det er ikke noe som går av seg selv. Det må veilederen gjøre. Og ellers bare veilede instruktørene, være rollemodell. Og hvis noen av dere gjør dette her, som jeg håper, så vil vi gjerne høre tilbake hvordan det går. Så skolen må hjelpe til, ikke sant? Lokaler og utstyr. Og hos oss i hvert fall så betaler skolen lønn da. SFO betaler lønn for undervisningstimene, men ikke for forberedelser og sånne ting. Men akkurat undervisningstimene får de en tarifflønn for. Dette her er sånn det foregår, ikke sant? De små barna får instruksjon og rollemodeller fra de store, som lærer seg det selv, med veiledning fra en voksen, som også er rollemodell for dem, og som sørger for faglig kvalitet for de små. Skolen stiller med praktiske ting, lønn, lokaler, påmelding. Og vi lærer kids av koding, kan se det som en oppgave å verve veilederen igjen, og ikke minst prøve å ta oss av disse ungdommene, sånn at de kan få faglig inspirasjon ved å møtes, og skape nettverk seg imellom, og utveksle erfaringer. Og dette er noe ferdig med å begynne å skje. Vi har jo hatt første møte i ungdomsgruppa i Lær Kids av Koding, og det ser ut til å kunne fungere omtrent sånn som jeg håper. Det eneste boksen det ikke er noe innhold i enda, er her. Vi gjør det på undergrunnsbasis enda, men det varer sikkert ikke så lenge. Erfaringene er gode, alle er happy. Naboskolen, vi er det låneinstruktørene etterpå. De sier at barna snakker om scratch, så prøver de hjemme. De fleste gjør det jo bare litt og slutter. Det vil sikkert ikke være mange som gjør det mye, men de vil vi gjerne ha. Det med rekruttering og instruktører jeg snakket om, det er liksom en nøtta her. Men det kan også være sånn at man kjører det som valgfag, sånn som Ellingsrud ungdomsskole, kjører valgfagprogrammering og lar ungdommene undervise som del av det valgfaget. Andre skoler også kjører sånne varianter av dette her. Det er kjempebillig, ikke sant? Dette estimatet her, som stod på trykk i Dagens Læringsliv, etter at jeg sa det omtrent det samme på kickoffen til Lær Kids av Koding i fjor. Under 1 million for å gi litt programmeringskurs til alle fjerdeklassingene i løpet av et år i Oslo kommune. Veldig billig. Her ser ungdomsgruppa på møte hos Cisco. Veldig kul omvisning på utviklingsavdelingen, videokonferanse og greier. Så disse her holder på å lage Facebook-gruppe og nettside og holde kontakten. Men før de kom dit, nå er det riktig nok bare en av de gutta her som har vært instruktør, men det er jo et rekrutteringsgrunnlag. Og før de kom hit så hadde de aldri møtt noen, hadde ingen i sitt miljø som var interessert i det samme som dem. Så det er en viktig tiltak litt på siden av hovedtema for lyntalen min i dag. Jeg har skrevet en kjøreplan som dere kan hente fra, det som passer for deres lokale situasjon og ønsker, men med altså, huskeliste for veilederen, peker til undervisningsmateriell, informasjonsskriv, utkast til alle involverte parter, så planer hva ungdomsskolen må gjøre, hva SFO må gjøre. Og forslag til påmeldingsskriv og informasjonsskriv ligger her. Ferdig pakke. Så for å summere opp, det som er en begrensning er at innholdet er jo veldig elementært. Veldig elementært. Det er jo ikke noen garanti for at vi kan finne nok kvalifiserte instruktører på et gitt sted til en gitt tid. Men mange barn kan på denne måten få bli introdusert til programmering, og kanskje plukke det opp på fritiden de som har en latent interesse og anlegg. Nå har han stoppet. Ta den videre. Ups. Og så, også veldig viktig, skaper vi et tilbud til faglig flinke ungdommer som ellers ikke opplever noe annet enn å få gode karakterer som anerkjennelse for å være flinke. Det er veldig billig, krever ikke mye innsats av veilederen. Blant annet så behøver ikke jeg å stå der mellom 3 og 4 på SFO-tiden og undervise selv, for det gjør ungdomsskoleelevene. Men de torsdagene, noen torsdager når jeg har muligheten til det, så stikker jeg innom for å se hvordan det går. Ferdig opplegg for de som vil. Sett i gang. Jeg håper noen plukker opp det her. I hvert fall de som ikke har kodeklubb i nærheten. Takk for meg.
Thank you.